ikke få det. Det er så rævlig åndsant at ikke få det vi. Vars det er ikke nøye. Drekk bare den kaffe latte. Det må ikke være en sånn her som ånga de først er næka. Bare skillingar. Skal bare inn det vi ender trutja veker, og så många du ikke mer. Men hva nu om jeg bier om et ordentlig mega klant stykke, så får jeg en tur i kveld, og så blir jeg ordentlig måneder. Det er altså ikke så løs at du ånga de først næka. Come on, takk sammen.